Hva tenker du om de diskusjonene og den debatten som går liksom boykotting av OL og Qatar-VM, som det liksom to parallelle diskusjoner som foregår der nå, og som, så du selv også har vært inne i flere sånn boykottrunder når det kommer til sjakk-VM i 2018, vel, så var det også en del sånn skriverier om det. Hva tenker du om det liksom boykott som et altså, eller bare, hva tenker du som større om den diskusjonen de der med å utøve og skal boykotte arrangementer? Du snakket jo om trenere og skin in the game tidligere. Jeg er jeg har veldig tro på konseptet da, med å ha skin in the game. Jeg liker ikke. Jeg må si altså når det gjelder Qatar for eksempel, og boykott, de eneste jeg vil høre fra er spillerne, egentlig. Hva folk, altså for folk i det ganske land, altså det var sjakk-VM i 2004 i Libya som jeg var med i. Fikk wildcard den gang, sjelig glad for det, naturligvis. Tappte i første runde, men det får noe så være. Men da var jo det var enkelte som mente at Norges Sjakkforbund måtte holde meg hjemme, og at vi måtte boykotte. Og ja, jeg kan si at det hadde jeg ikke hatt noe sympati for den gang, at folk som på en måte ikke har noe da skin in the game vil ta disse beslutningene på mine vegne. Jeg må si at jeg vil ikke på en måte snakke mye om det i det hele tatt, men du hadde jo den debatten med Norges Sjakkforbund og Kindred og den sponsoravtalen. Jeg reagerte også veldig da på at det var veldig mange som var veldig sterkt imot denne avtalen, som ikke hadde noe skin in the game, rett og slett. At dette her var da i stor grad eldre menn som i systemet? Som spilte sjakk rundt om i det ganske land. Deres sjakkhverdag vil ikke bli påvirket i det hele tatt av hva som skjer politisk. Så jeg skjønner at det fortsatt var en viktig sak for dem, men jeg følte at det angikk ikke dem i særlig grad i det hele tatt. Og det angikk ikke meg personlig heller. Jeg prøvde å ta den kampen på vegne av unge i dag, og de som skal komme senere, men der har jeg jeg tenker også jeg tenker hvis du ser bort ifra hva man mener om Qatar og regimet der, du skal være jeg synes det skal ganske mye til å si til de gutta på landslaget nei, vi bestemmer, vi har sittet her i forbund, vi har sittet her i klubber, lokallag, fotballforbundet rundt omkring, og vi har bestemt at dere skal ikke få realisert drømmen deres om å spille VM. Jeg synes at det skal veldig mye til. Hvis spillerne og ledelsen i landslaget bestemmer seg selv for at de vil gjøre det, de vil boykotte VM om de skulle komme dit, så er det noe jeg ville ha all respekt i verden for. Det er sånn jeg elsker at folk gjør. Folk som har skin in the game og på en måte tar da sterke prinsipielle standpunkt som går som de selv da potensielt kan tape mye på. Men jeg synes det nei, jeg vet ikke. Det standpunktet jeg for det meste har tatt
selv jo at jeg skal jo spille i Dubai VM senere i år. Standpunktet jeg har tatt selv at jeg ser på det som en bra, som en god arena for meg, rent egoistisk egentlig, med tanke på klima, infrastruktur og alt det der. Og jeg på en måte føler ikke sterkt nok for andre ting til at jeg vil for at jeg vil ta noen beslutninger utover det. Jeg synes jeg jo sånn der, jeg har jo sagt meg selv jeg ikke ta noe standpunkt i denne boykott-debatten, for jeg føler at jeg har ikke noe idrettsbakgrunn, jeg står ikke noe i det, jeg har min mening opp det hele ganske sånn irrelevant, men jeg merker jo sånn min indre mening sklir litt fra den ene siden til den andre, så kanskje det skal være det, at man litt sånn dynamisk i hvordan at det litt interessant. Men jeg tenker sånn, det jo veldig relevant at man har en mening om det, men jeg vet ikke med deg, men om jeg plutselig skulle være med og ta en beslutning om det fordi jeg satt i et verv i et lokalt idrettslag, jeg har ikke noe med det. Jeg kan definitivt si min mening, men jeg føler ikke jeg har noe med det å gjøre den beslutningen. Jeg tenker sånn, ting liksom, i store internasjonale konflikter, for eksempel når man boykottet tysk OL før andre verdenskrig, og også de store tingene, tenker jeg sånn at jeg vil ikke kategorisk sagt at man ikke skal gjøre det på nasjon- eller forbundsnivå, men altså, jeg liker også veldig godt den der med utøvere som faktisk tar saken i egen hender og sier noe mer enn ja, men jeg har jo bare lyst til å spille fotball, jeg har jo ikke bedt om å være en del av dette sirkuset her, må jeg liksom ta stilling til dette her, jeg har jo bare lyst til å dette min store barndomsdrøm å la det i dag, sånn, blir veldig fort liksom på seg selv og hele pakka, i stedet for å si sånn ta et standpunkt på sånn, ok, men jeg har ikke lyst til å boykotte fordi dette og dette og dette, og jeg tenker det liksom at hvis man imot det, i stedet for å sånn soft-launche sånne, skal vi si, protester eller kritikker, at det ingenting ville slått hardere enn at en superstjerne, en idrettsstjerne, sagt at jeg gidder ikke å dra til dette landet her, eller til dette arrangementet her, for jeg støtter ikke de internasjonale forbundene, jeg støtter ikke nasjonen, jeg har ikke lyst til å være en del av dette her, så lenge det foregår med disse menneskene på dette stedet, og det en sånn krystallklar, liksom, du får jo ikke en bedre protest enn det, at du forsaker noe som, og helt åpenbart liksom en av de største tingene du kan gjøre i din idrettskarriere. Skin in the game. Skin in the game, ikke sant? Eller soul in the game, som noen kaller det også. Ja, soul, ja. Så det jo, men det jo, det der det som litt interessant, at det så få utøvere, og det jo sånn, så Terje Håkonsen var jo uten å lure på, liksom, hvorfor det sånn ingen i langrennsmiljøet sier noe, vil si noe, det så viktig for de å gå dette OL, hvis de faktisk mener det de mener, eller hvor fritt det på sånne landslag å si det man mener, mister man da sjanser senere, blir man utelukket for landslaget, mister man da sin plass, risikerer man noe, sannsynligvis risikerer man masse ved å ta det standpunktet, for det et modig standpunkt å boykotte og stå alene om det og se om noen andre blir med på det, men det jo kostnaden da, av å stå på prinsippene sine. Det må koste, det må være noe offer inni der. Så derfor jeg liker den utøvervinkelen godt, da, uten at jeg skal mene noe hardt om boykott av hverken Qatar eller OL, uten at Nei, jeg tenker det jo ikke så interessant å sitte og høre hva vi mener om men det prinsipielle og filosofien rundt det veldig, veldig interessant. Så det jo veldig relevant, og jeg må jo også si da at jeg har jo i stor grad jeg har jo for det meste holdt meg ganske apolitisk når det gjelder ting internasjonalt. Og jeg har jo også vært der at hvis jeg på en måte har tatt jeg har jo spilt i Qatar før, og jeg var jo veldig klar på at jeg har på en måte mine meninger om det, men hvis jeg har
hvis jeg har godtatt en invitasjon til å komme dit, og jeg får betalt for det og har blitt invitert, så har jeg sagt fra meg retten til å protestere, på en måte. Så da har jeg på en måte tatt et standpunkt i det allerede.